Hallo Løken, og velkommen til den siste episoden av Duncan Country Co-op! Og vi er klare for siste innspurten mot King Kroll. På båten hans, Gangplank Galleons. Yep. Ja. Ok, og jeg styrer. Der er han. Han kaster krona si, og så kapper vi opp han, og da tar vi damage. Så, han kaster den, og da kan vi ikke hoppe opp han. Fordi krona hans... Den er spiss! Nei, oi! Ok, han løper to ganger. Ok, jeg tror nok han løper tre ganger nå. Tre ganger løper. Ja. Ok, og så er han der, og så kaster jeg. Ja. Ba-bam! Ok, nå kommer ikke en helt annen del av bossen. Oi! Ok, han. Oi. Ok! Jeg skjønte det. Ja. Nå er det noen skal han løpe 10 ganger. Ja. Så. Han løper veldig fort, altså. Jeg vet det. Så hopper han helt over her. Og så kommer det kanonkuler ned. Ja. Nei, sør! Og så kommer han til å kaste kulene til etter hvert. Men forsiktig, han kaster den fort. Og så hopper han over, tenker jeg. Igjen, ja. Han gjentar sikkert det her til. Det kommer tilbake igjen. Og så skjer det sikkert en gang til, men da går den tre ganger. Ja. Ok, Robin. Ja, ja, jeg er klar! Ok, nå kaster han krona si. Husk, han kaster han fort. Og kommer helt ny del, så bare... Oi, du slo han. Jeg slo han. Selvfølgelig ikke. Hva faen? Det var det? Ja. Nei, det er tull. Nei, det er ikke sant. Nei. Det er bare tull. Kan ikke være så kort. Nei, spørsmålstegn. Selvfølgelig er det ikke ferdig. Ja. Jeg visste det ikke var ferdig. Okay, ja, King Kroll er ikke ferdig enda. Oi! Ok. Jeg visste han ikke var ferdig, jeg bare visste det hele tiden. Han kunne ikke være ferdig så lett. Så må vi ta hele opp igjen. Faen, det er lang kamp. Lang og kjedelig piece of shit. Det blir kjedelig da, hvis man går gjennom alt her igjen. Og så må vi se på den fucka rulleteksten igjen også. Ja, vi må jo det. Og så møster vi opp helt på slutten og må gå gjennom alt igjen. Oi! Shit. Røper en gang til? Nei, det gjør han ikke. Ok, nå er det han hopper. Nå kommer kanonkulene, det er klart det meste. Vi er så svær, jeg vet du. Nå! Se på han, se på han. Nå! Ba-bam! Så bare noe igjen, og så går den to ganger eller noe. Ja. Det er så lang og kjedelig på oss. Ja, jeg vet det. Vi bare kjenner mønster på hvordan... Ja, seriøst, Martin! Nei! Jeg tror denne bossen her kan bli kjedelig. Ja. Robin? Ja. Skal vi lage et save point etter rulleteksten? Ja, vi gjør det. Etter den falske rulleteksten. Ja, vi gjør det! Og så får vi få til resten selv etter det. Få håpe at begge to lever etter det, da. Ja! Hvis ikke, så er det bare opp til deg, eller noe. Ja. Oi, han løp to ganger! Han løper fort, da. Det er så feit. Ja. Han løper fort rundt dere i gang, da. Ja. Og han er liksom triple så stor som han, eller noe. Ja. Feit i jævel. Så kommer den delen jeg alltid gjør mest opp på. Men du kan ta over her, altså. Ok. Jeg får riktig hele den delen her. Oh.
skru den av. Jump! Nå blir det kjedelig da. Der var det. Ja, ja. BAM! Ja. Oh. Nei, nei! Ah! Ok. Skal jeg lage skate på den? Ja, gjør det, gjør det, gjør det, gjør det. Wow! Ok, han kaster. BAM! Stopper han over, jeg. Han hopper tettere. Det er vanskelig å komme seg under. Ja. Nei, jeg blir tuffet av kona! Okay. Ok, ta han, ta han, ta han! Ok. Oi. Oh, han hopper, ok. Han hopper tettere og tettere, så det blir vanskelig å komme seg under. Ja. Ok, Robin, nå må du huske at du må løpe rett. Men du kan bare gå litt grann til høyre. Gå bitte litt til høyre når du starter, ok? Ja. Og så står du der du er. Nei, stå der du er! Så skjer! Unnskyld! Oh my god! Nei, det er sånn som dukker. Ja. Oh my fucking god. Ta den! Bam! Ja, du tok slutt, du tok! Yay! Det var ikke det, vei. Nei, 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 det er sikkert noe mer tull. Seriøst! Well done, donkey boy. Who follow young web-sapper like you? Could have been a bunch of no-good criminals. An old man proud. Go look in your hoard. I think you'll be in for a surprise. If I had been playing, I found everything. I'm sure there must be some bonus rooms you haven't found. Yeah, they are cut down. Hæ? Det blir vi å skatte ham. Ja. For det er ikke noe collectibles, du får ikke noe ut av det. Ja, det er bare å finne bonusrom. Jeg vet det, det er bare ting der. Men, ja. På toeren har det faktisk en mening å finne de tingene. Ja. Så i toeren og treeren, så gønner vi på å finne alt. Ja, helt riktig. I eneren så blir vi å skatte ham Necky. Ja. Jeg er baby Necky. Ja. Baby Necky. De kommer i mange forskjellige farger. Ja. Manky Kong! Er han i slekt? Wow! Aquatic bad guys. Ja. Yeah. Bite size. Bite size. Ah, Croctopus. Ja da. Jobs Trump Jr. Og så er det Jobs. Ja, Jobs. Så er det Klumbo, ja. Klumbo, Klumbo. Også kan du gå flere. Og den, ja. Switch. Den er det flokkerne. The Kremlings. Ja, han er jo Kremlinger. Ja, Kremlinger! Klump. Klump. Crash. Ja, men det er en klump. Ja, en claptrap. Åh, ja, det, ja. Rock, rock! Nei, vi møtte dem bare på et sted da. Her kjører vi Crusher. Crusher. Ja. The bosses. Det er det som blir gøy da. Very, very naughty! Og så er det Necky. Master Necky. Queen Bee. Queen Bee. Ja. Really naughty! Dumb Drum. Dumb Drum. Master Necky Senior. Senior, ja. Også King Kroll. King Kroll. The good guys! Yay! Are we Rambi? Yay! Også kommer Expresso. Are we Expresso? Expresso, yay! Også kommer Angard. Ja, Angard, yay! Også ok, også har vi... Winky! Winky, ok. Squawks! Ah, den er. Den er mye mer morsom å bruke i toeren og treeren. Ja, yeah, the Kongs. Donkey! Donkey kommer først. Hva faen? Is it my turn yet? Funky Kong! Funky. Og så Candy! It's Candy! Og så kommer Donkey! Sure, it's me next! Cracking up! Så kommer Donkey! Nei, Diddy! Så kommer Donkey! Ja, Donkey! Og så kommer...
Snakke mer Childish Kong. Childish Kong? Hvem er du, det? Du vet han fra treeren, vet du. Ja. Han tok gråter når han dør og sånn. Oi! Å nei! Du kan drepe broren din, oh Jesus! Pass på brutteren din da! Hva kan du gjøre sånn? Du kan slemme hverandre! Oi, oi, oi! I did this using one look. Fondle. I took less than an hour. Well, folkens, det var Donkey Kong Country. Det gikk mye lettere enn det jeg hadde tenkt på. Jeg trodde det skulle være noe dritt super duper vanskelig, men det gikk egentlig ganske greit. Ja, det gikk jo veldig greit, jeg vet. Da kommer toeren og treeren bare litt, det blir enda lettere. Ja, det er egentlig ikke, vi må jo ha begge to for å kaste hverandre. Ja, vi må ha begge to, ja. Helt riktig. Så det kan bli litt vanskeligere. Ja, ikke sant? Ja. Ja. My god. Det er en av de aller sjeldneste som finnes, visste du det? Nei, jeg visste ikke det. Det er det faktisk, det er awesome. Den er så sjelden. Ja. Martin viser meg en Amiibo av Lucario. Lucario er en av de sjeldneste. Har du en, så har du flaks. Den aller sjeldneste, ja. Det er Villager. Den har blitt solgt over $600. Hæ? Så sjelden er den. Er den så sjelden og så dyrt? Ser du Villager i butikken? Ja. Kjøp den! Om du ikke samler på Amiibo-er, og kanskje har lurt på det, og du ser Villager, kjøp den med en gang! Den dårligste karakteren er den sjeldneste, ikke sant? Men Lucario er ganske kjeldende. Jeg har bare to stykker, og Robin er en. Robin er selveste Fox McCloud. Jeg har Mr. Game & Watch, som jeg har maksa, by the way. Og så i går var jeg på Neo Tokyo og kjøpte My Lucario. Og han er ganske kjeldende, så det er bra. Ja. Da stopper vi her. Tusen takk, så ses vi i neste video. Ha det bra! Ha det! Takk for at du så på Robins video.